President, vi har ambisjoner og større ambisjoner på vegne av legevakten, og som også representanten Nesvik var inne på, så er vi i gang med å gjennomføre det. Jeg vil også minne om at når forrige regjeringen nedsatt akuttutvalget, så var ikke kvalitetskrav til den kommunale legevakten en del av mandatet. Det ble endret etter regjeringsskiftet, og det er på bakgrunn av det noe av den diskusjonen vi har i dag foregår. Så er det en del av momentene som kom frem i debatten som jeg er nødt til å kommentere. Det er jo nå i den nye forskriften kompetansekrav. Både leger og helsepersonell som arbeider sammen med legevakt må i tillegg ha gjennomført kurs i akuttmedisin og volds- og overgrepshåndtering. Det er krav til kompetanse hos legene som skal være i legevakt. Det er krav til relevant helsefaglig utdanning på bachelor-nivå og nødvendig erfaring og opplæring for den som skal bemanne legevaktsentralene. Sånn at her ligger der kvalitetskrav allerede. Det er riktig nok lagt inn også overgangsperioder, nettopp fordi at selv om jeg er enig i representanten Toppe at du kan finne utfordringer med kvalitet på de store og små legevaktsentraler, så er det ingen tvil om at i høringsrunden så er det et dilemma mellom hvor strenge kvalitetskrav man skal stille, hvor store krav til bemanning man skal stille, utstyr man skal stille, opp mot krav som fører til en større grad av avstand, sentralisering, og at det er de mindre kommunene som har gitt uttrykk for at de har bekymringer med at, om de kan tilfredsstille disse kravene. Derfor har vi også moderert dette noe. Så skal vi følge dette opp i de meldingene som jobber med. Jeg ble jo litt synes det er litt humoristisk når representanten Tove Karoline Knudsen liksom etterlyser at man er nødt til å se helsepolitikken i en sammenheng. For jeg tror neppe at det er noen regjering som har lagt det rette for å se helsepolitikken i en mer sammenheng enn denne regjeringen her. Når vi legger frem folkehelsemelding, primærhelsemelding og nasjonal helse- og sykehusplan til Stortinget i løpet av samme år, da får han altså sett alt ifra det helt primærforebyggende helsearbeidet til det høyspesialiserte helsetilbudet på regionsykehusene våre i en sammenheng i løpet av samme år. Så ligger det alt til rette for at vi skal nettopp gjøre det som vi nettoliserer, se helsepolitikken i sammenheng. På IKT-siden er det også her store utfordringer. Her vil jo det første viktige steget være innføringen av kjernejournal, som nå utvides til gjelder større deler av landet, der en vil jo få tilgang til veldig relevant informasjon for den akuttmedisinske skjeden.